Hei, og velkommen til en ny video. I dag så ønsker jeg å ta deg med på en liten reise i det å kanskje forstå hva det å være i ett med alt egentlig betyr, å oppklare litt begrepene som brukes, sånn som non-duality. Det er ikke dualitet. Dualitet, det betyr to. Men når det er non-dual, så er det én. Og hva er det som er årsaken til at vi i dette jordelivet, vi opplever separasjon? Vi opplever at det er meg over her, og det er deg over der, og det er jeg sitter her, og veggen er der borte. Vi får en følelse av at alt er separert. Men det er det egentlig ikke. Så jo mer vi utforsker vår natur, jo mer vi kommer i kontakt med vår bevissthet, så vil vi etter hvert oppdage at vi er én. Det er én energi som styrer alt liv. Det er som dette bildet jeg har brukt før. Hvis du ser for deg en papirlykt, så er det klippet ut mange forskjellige vinduer i denne papirlykten. Og så lyser det ut alle disse forskjellige vinduene. Så ser det ut som om det er mange forskjellige vinduer. Men det er det samme lyskilden som lyser ut av alle vinduene. Man kan også bruke elektrisitet som en fin metafor. I et hus så har du forskjellige lamper, og du har forskjellige elektriske apparater som ser ut som de er veldig forskjellige, og de virker på forskjellige måter. Men alle, de lades av den samme elektriske strømmen som er i stikkontakten. Det er én strøm, men mange forskjellige apparater. Og sånn er det med oss også. Det er én livskraft som gjør at trærne vokser opp av jorden, og at vi fødes og dør. Alt fødes og dør. Det som gjør at kroppen din puster, og kroppen din fordøyer og renser, alle disse prosessene som går uten at det er noe som trenger å styre dem, det er livet selv. Og selv om på et maleri så ser det ut som det er, kan være malt bilde av en hest og en kjerre og et hus og forskjellige mennesker, men så er alle sammen laget av den samme malingen. Det bare ser ut som det er forskjellig, og at det er separert. Ser ut som det er avstand mellom hesten og mannen som er i hver sin ende av bildet. Ser ut som det er masse luft imellom. Men det er altså maling hele veien. Sånn er det med bevissthet også. Vi er alle kommet fra den samme bevisstheten. Og vi er alle ett. Så det begrepet at det du gjør mot andre, gjør du mot deg selv, det er virkelig reelt. Det er det ene aspektet. Og så er det det med non-duality. Altså, vi er én.
Det er liksom det, det kan man oppdage jo mer man bruker tid på å vende seg innover, bruker tid på meditasjon og undersøke og utforske med spørsmål, løse opp i sin egen energifloker, så vil du forstå at dette jeget som vi er så investert i, vi tror at, for å bruke meg som et eksempel, at det er en Anne-Elisabeth her. Men det vi kaller for Anne-Elisabeth, det er egentlig bare en rekke tanker og følelser som jeg har identifisert meg med fra 2-årsalderen, når mine omgivelser, mine foreldre, begynte å kalle meg Anne-Elisabeth. De hadde satt et navn på denne kroppen og begynte å fortelle meg at ja, men hun liker det og liker ikke det, og hun er sånn og hun er slik. Så begynner dette barnet, som egentlig har levd i en non-duality, altså i en enhet med sine omgivelser, plutselig så identifiserer dette barnet seg mer og mer med et jeg, fordi omverdenen påpeker det, så begynner vi da å identifisere oss med tankene våre. Så begynner vi å ta tankene våre for å være en slags identitet. Men ved å undersøke gjennom, som sagt, meditasjon og komplementasjon og ro, så vil du etter hvert se at dette som jeg kaller for det falske egoet, denne som tror det er kun ha kontroll og tror man kan styre livet, det er bare som en sånn liten legobrikke. Mens ditt ekte deg, ditt store selv, som lever kroppen din, som er i kontakt med alt rundt deg, det er det ekte deg, og det er ikke styrt av tanker. Tvert imot, når vi klarer å stilne tankene, og vi klarer å være i tilstand av fravær av tanker, så vil vi oppdage, da blir det avslørt for oss, at vi ikke er våre tanker, at det ikke er et konstruert selv her, men at det er livet selv. Alt er bare livet selv som oppstår her og nå. Finnes ikke noe fortid og fremtid, men det er alltid her og nå. Bevisstheten blomstrer ut i dette øyeblikket, her og nå, til enhver tid. Og jeg liker som sagt å bruke dette bildet, for jeg synes det er godt, dette er som jeg har sagt mange ganger, at vi trenger ikke å dra gresset opp av jorden om våren. Sånn er det med deg også. Du trenger ikke å tenke over alle disse tingene man prøver å kontrollere, med å få til ting, skape ting. Altså, vi bruker en masse energi på å prøve. Vi tror vi liksom er bedre på å styre livet enn livet selv. Så det å overgi seg til livet selv og den høyere delen av seg selv som ikke er skapt av tankevirksomhet, det er først da livet virkelig kan leves gjennom deg på den mest blomstrende, naturlige måten. Men tankene går ikke vekk uten motstand. Den vil prøve alle mulige måter å komme med forlokkende tanker, forførende tanker, interessante tanker, for at du skal henge deg på dette tankekjøret. Men hvis du kan stole på at du er noe enda større og enda mer verdifullt bakenfor tankene,
For vi tror at tankene er våre egne. Mange av dere har kanskje opplevd, i hvert fall så opplever jeg det veldig ofte, at når jeg er sammen med noen, med venninner eller mannen min, så kan jeg plukke opp de tankene som vedkommende skal si, eller man sier det samme samtidig. Og hvem er som eier tanken da? Tanker er et felt som er rundt, som også er bevissthet. Så det er forskjellige lag av bevissthet. Det er mental bevissthet, emosjonell bevissthet, visdomskroppen, den spirituelle sjelekroppen. Det er mange lag. Og veldig mange beveger seg hele tiden i tankekroppen og i følelseskroppen. Men det går an å være i en annen kropp, i visdomskroppen og det sjelelige aspektet, som gjør at livet blir mye mer fredfullt å leve. Hvor vi ikke er trukket hele tiden, føler på separasjon og føler på sorg og skuffelse. Når vi går ut av kontrollen og inn i tilliten og finner roen der, så kan livet leves helt annen måte. Fordi perspektivet ditt er forandret totalt. Det behøver ikke være noe fysisk som endrer seg, men energien og hvor du har fokuset ditt, endrer seg fullstendig. Og det vil gjøre at du faller dypere og dypere ned i deg selv. I en aksept, tillit og forståelse av hvem du egentlig er. Da ønsker jeg å invitere deg med på en meditasjon. Håper jeg du kan finne deg en plass hvor du kan sitte eller ligge. Det er helt opp til deg. Men bare kjenn at du slapper godt av i hele kroppen. Kjenner at nå skal du gå inn i en tilstand av dyp hvile. Kjenn at du bare hviler tungt mot underlaget under deg. Om du vil sitte eller ligge, spiller ingen rolle. Bare kjenn at du slipper deg selv ned lengre og lengre. Ned i underlaget under deg. Kjenn at bena dine blir tyngre og tyngre. Alle de små musklene i føttene dine bare slipper energien den holder på. Leggene dine blir tyngre og tyngre. Jeg inviterer deg til å trekke pusten dypt ned i magen sammen med meg, for å avspenne og komme enda lengre ned i kroppen. Kjenn at du slapper av i knærne. Kjenn at du slapper av i lårene. Kjenn at du synker lengre og lengre ned.
Da inviterer jeg deg til å trekke pusten dypt ned i magen. Helt ned i lungene og ut til alle cellene i kroppen. Og gi slipp. Trekk pusten en gang til. Helt ned i magen. Og se for at luften går ut av alle cellene i hele kroppen. Og gi slipp. Pusten en siste gang. Så dypt du klarer. Hold den gjerne litt. Og gi slipp på all spenning i kroppen. Bare kjenn at du synker lenger og lengre. Ned i underlaget. Magen din slapper helt av. Brystkassen din slapper av. Ryggen din slapper helt av. Halsen. Ansiktet slapper helt av. Bare la kjeven henge løst. La tungen hvile løst i munnen. La alle spenningen i hodet og nakken bare slippe taket nå. Så du kan slappe helt av. I dag så skal vi foreta oss en øvelse. For vi velger å åpne opp. Tar et aktivt valg for å åpne opp til mer av vår visdomskropp. Vel av mer av vår sjelelige energi. Så jeg inviterer deg til å rette fokus ditt mot kronesjakra ditt, som lyser i fiolett, gull og hvitt. Dette sitter rett over rissen på hodet ditt. Når dette sjakra er lukket, så kan vi føler oss veldig separert. Vi føler ikke at vi tror på noen ting. Vi føler ikke at vi er noe del av noe større. Vi føler veldig at det er oss mot verden, og føler oss ensomme. Og kanskje overlatt til oss selv. Når vi kommer inn i verden når vi er små barn, så føler vi at vi er en del av alt. En annen ting som blokkerer kronesjakra, det er forskjellige trossystemer. Sterke, rigide trossystemer som er veldig opptatt av at noe er rett og noe er galt. Det er bare denne guden som har rett, eller denne troen som er rett. Alt som på en måte er fanatisk og veldig sånn kontrollert i forhold til trossystemer, det blokkerer kronesjakra. Så i dag så inviterer jeg deg til å ha fokus på å åpne perspektivet ditt. Åpne graden av tillit og forståelse til at du er en del av alt. Du er en del av den store bevisstheten. Du og naturen er det samme.
Alt er i en eneste stor symbiose. Det du er og det du ser på er av det samme. Så jeg ønsker at du skal bare se for deg at kronesjakra åpner seg som en vakker rose som er lys lilla, som springer ut. Og gjennom denne åpningen så strømmer det et gyllent hvitt lys som er ditt sjelelys. Så jeg inviterer deg til å åpne mer opp. Ta imot mer av din egen sjel. Ditt eget høyfrekvente lys. Din egen sjelskraft. Som gjør at du kommer mer i kontakt med den egentlige deg. Ofte er vi som et isfjell som ligger på vannet. Det er bare kanskje 2% av den vi egentlig er, som kommer igjennom. Hvis vi ikke virkelig jobber med å ta imot vår sjelskraft, forankre den helt ned i jorden, og leve fra vår visdomskropp. Ikke fra angst og frykt og separasjon og smerte, men leve fra helhet, fellesskap, ubetinget kjærlighet, respekt, tålmodighet og toleranse og tilgivelse. Forståelse at du er en del av alt. Du kan aldri være alene. Du er alltid omgitt av kjærlighet, fordi du er laget av kjærlighet. Det er din natur. Og når du kommer i kontakt med den, se hvem du er, så vil du aldri kunne komme vekk fra den igjen. Så bare kjenn, se at det strømmer dette sjelelyset, og at det fyller hele kroppen din. Helt nede i føttene fylles dette hvite lyset opp. Fylles dette hvite lyset i føttene. Oppover leggene dine, fyll magen din, armene og skuldrene, ryggen, hodet. Hele deg blir fylt av dette gylne hvite lyset som er ditt sjelelys. Og videre så fylles energien rundt deg med dette hvite, fiolette, klare lyset. Og gjør at du får en høyere frekvens. Du hever vibrasjonen din. Og du vil kjenne deg bedre. Mindre lidelse, mindre smerte. Ved å være i visdomskroppen så er det lettere å bryte med alle disse invitasjonene og disse tankemønstrene vi har tatt imot gjennom årene. Hva vi velger på å tro på om oss selv. Vi er ofte ikke klar over det, men vi kan ha hatt en tanke, og så fortsetter vi å spinne den tanken om igjen og om igjen, som gjør at vi inviterer det samme inn i livet vårt hele tiden. Så ved å enten stoppe tankene eller endre det du tror på, så er det vanskelig å endre livet sitt. Så vær åpen og villig til å ikke tro på tankene dine, selv om det er tanker du har tenkt tusenvis av ganger. Det kan være tanker om helse eller økonomi eller livet eller familien eller hvem du er. Bare utfordre deg selv til å tenke nye tanker. Åpne opp for ny forståelse. Åpne opp for at det kan være noe helt annet enn det du har trodd. Åpne opp for tillit og trygghet til din sjel.
bare kjenn nå at du fylles av kjærlighet, visdom, trygghet. Du kan med trygghet stole på din intuisjon. Du kan med trygghet stole på dine valg. Stol på kjærligheten du har inni deg. Stol på livet. Ikke vær så opptatt av tankene dine. Prøv å bare være her og nå. Med det som oppstår her og nå. Etter hvert så vil du oppdage at det bare det å trekke pusten, det kan være en handling som gir deg følelse av ekstase. Når du lærer deg å virkelig lytte, så kan det være å lytte til en lyd. Til og med en vanlig, kjedelig lyd. Det kan fylle deg med ekstase. Det er når du oppdager at den som lytter, og lyden, er det samme. Den som spiser og den som blir spist, er av det samme. Når du kjenner at du blir pustet, og det du ser er kun det du ser uten merkelapper. Du kan være i verden uten merkelapper, uten definisjoner, uten for mye mental støy, så vil du kunne oppdage hvor vakkert livet egentlig er. På tross av tragedier, krig, skandaler, så vil du kunne ha en safe space, et nøytralt punkt du kan vende tilbake til. Alltid. Hvor du kan kjenne på trygghet og tilstedeværelse. Vi må lære oss kunne ta vare på oss selv før vi hjelper andre. Vi må finne vårt eget senter, vår egen balanse, ta vare på vår egen energi. Så kan vi være i verden og hjelpe andre til å gjøre det samme. Men det beste du kan gjøre i verden, er å hjelpe andre til å stå i sin egen kraft. Finne sin egen trygghet. Bli herre i sitt eget liv. Og finne fred i sitt eget hjerte. Jeg bare vil nå at med et åpent kronesjakra, så bare kjenn at dette lyset gjør at når det strømmer nedover hodet ditt, så endrer det strukturen i cellene dine. Du kjenner på stillheten bare. Renner nedover deg. Renner nedover skuldrene dine. Renner nedover ryggen din. Og gjør at du føler deg mer og mer avslappet. Du synker bare lengre. Lengre ned i underlaget. Bare nå kan du se for deg at du svever. At du letter fra underlaget. Om du ligger eller sitter, så bare prøv å bli med på tanken om å føle deg vektløs. Og kjenn om det kommer engstelse, eller om du føler på frihet ved å føle deg vektløs. Bare kjenn at du er en del av dine omgivelser. Du er en del av alt rundt deg. Du er ikke dine merkelapper og dine tanker om hva ting er. Det er bare noen som har lagt et slør oppå virkeligheten. Det er som å se verden gjennom tåkete briller.
så jeg inviterer deg til å ta av de tåkete brillene og være i verden gjennom sansene dine, gjennom å føle, se, høre, lukte. Og la verden bevege seg gjennom deg, gjennom sansene dine. Ikke gjennom overdreven tankevirksomhet og bedømming av hva ting er og hvordan ting er. Og er det noen følelser som kommer til overflaten i denne prosessen, så er det bare å tillate dem å bli følt. Tillate kroppen din at du er med dem. Og de vil slippe taket ganske raskt. Bare gi deg litt rom til å være i denne vektløse tilstanden. Nå kan du sakte, men sikkert orientere deg tilbake i rommet. Røre litt på føttene dine. Kjenn at der vokser sterke røtter ut av bena dine, at du er jordet og forankret. Røre litt på fingrene dine. Bare kjenn at du er her, til stede, i dette rommet. Når du er klar for det, så kan du åpne øynene dine og orientere deg i rommet. Kjenn at du er her og nå. Og en fin måte å bruke mindfulness for å orientere seg og jorde seg og komme ut av tankestrømmen, det er når du sitter, uansett hvor du er, om du sitter på bussen eller om du sitter hjemme i din egen stue. Så bruk sansen gjennom å se, bare la blikket hvile, orientere deg på det rundt deg uten å bedømme. Legg merke til underlaget du sitter på. Legg merke til føttene på bakken. Og legg merke til pusten som går inn og ut. Hvis du gjør det etter et par minutter, regelmessig flere ganger om dagen, om du står i dusjen, om du lager frokost, eller om du sitter i bilen, så vil du gradvis vende kroppen din til å være oppmerksom til stede framfor i tankene dine. Så da håper jeg du har hatt glede av denne lille reisen sammen med meg. Jeg inviterer deg, som jeg pleier alltid å si, til Facebook-gruppen min, Anne Elisabeth Lien Meditasjoner. Det er veldig mange som søker opp min private profil, men den bruker jeg ikke nå, så der skjer det ingenting. Men det er altså en gruppe. Anne Elisabeth Lien Meditasjoner heter den. Det er en gruppe, ikke en privatkonto. Så hvis du ikke finner den, så kan du heller sende meg en melding på Messenger. Ok? Da er du velkommen dit, og så håper jeg du kan ta med deg denne følelsen inn i dagen eller inn i natten. Bruke denne fine energien. Jeg vil også bare, jeg har fått en del sånne spørsmål om folk synes det er litt sånn irriterende med reklame og sånn, og det er jo fordi, sånn som det er på Spotify og alle forskjellige plattformer, hvis man ønsker å unngå reklame, så må man abonnere på selve YouTube. Jeg tror det koster 119 kroner i måneden, men da kan du se alt innhold på hele YouTube. Alle mine
over 90 videoer uten reklame. Så det er som sagt sånn det er på disse plattformene, at vi må betale en liten avgift om vi er på Spotify, samme der, for å unngå reklame. Så da vet dere det. Så det med det så vil jeg bare takke for i denne reisen. Ta godt vare på deg selv. Vite at du er elsket. Så sier jeg som alltid, med lys i hjertet, til deg fra meg.